Prøv bong, altså. Det er frekk. Nei, men det er ålreit. Er det filmer du, Wayne? Ja. For oppe med løpet, så er den dobbelt så bra som dere. Jomfruturen, det er kanskje... Ja, virkelig, der vi har... Ta en James Bond-kjøring. Ta en utgavskjelven du kommer. Vi har også en som prøver å bakke til matten oppå. Ta den med. Nei, vi må ta den glada da. Så der ser du hva stod på da. Kanskje litt skummelt.